måte å flytte på, og så har vi litt problemer med å kaste ting, så vi kastet litt, og så noe har vi kanskje blåst av på veien, men vi får nok få på det meste. Det er ikke så mye. Pappa blir koka meg. Koka meg, koka Altså, vi spurte om i Barneplass på det lokale politistasjonen om det var mulig, da, og de sa at det var bra med sykla. De gjorde det, altså. Det er ikke veldig bra fast, altså. Så dere går på do, og så har vi bare 10 mil igjen før vi er fremme.